Vi har studert roser i Norge i noen år her på Milde, og den mest spennende villrosen vi har i vår flora, synes jeg, det er denne. Rosa spinosissima, trollnype. Den finnes i vild tilstand kun, etter mitt syn i hvert fall, på Bømlo og Stord. Og så er det funnet en liten lokalitet lenger nord, i Austevoll. Så den har et meget begrenset areale, og det har vært spekulert på om den kan være kommet inn med keltiske munker en gang for 1500 år siden. Det vet man ikke, selvfølgelig. Det som er det rare er at den finnes ikke i sandstrender der hvor den burde stå. Den finnes på kalkberg. Sånn at hvis den hadde kommet ut i sandstrendene på Jæren for eksempel, så ville den vært overalt, tror jeg. Så det er noe med at den kan være ung i vår flora, men det vet vi ikke. Visste vi egentlig ikke så veldig mye om den. Det sies i floraen at arten finnes i et større område langs norskekysten, men det viser at de andre lokalitetene i Norge, de er nok så nylige hageflyktninger. De har fylte blomster, de har rosa farger, de har gule farger, og ikke sånn som dette, åpne, enkle blomster, hvitt. Den kjennes på de bittesmå bladene. Den har en klar, nesten gulaktig hvit farge, cream, og de har duft. De dufter nydelig av roser. Trollnype er spesiell, den er altså ikke en veldig stor rose, den blir kanskje en meter høy. Den får masse nye utløperskudd, sånn at den kan bli en sammenhengende vegetasjon. Og tett med bust eller torner, rette, sylskarpe når de tørker, og tynne torner. Nypene når de utvikles, så er de runde, litt avlange og glatte, og det blir til slutt helt sorte, svarte. Det er det som antagelig er opphavet til det norske navnet, troll. Altså de er fortrollet, de er ikke røde som nyper skal være hos rosene. Så den er alene om det da. I naturen som jeg var inne på, så finnes denne sammen med en form som er veldig lik, men som blir større, som har kraftigere krokbøyde torner, og som har, det må vi se nøye på, på blomsterbunnen, altså under blomstene, så er denne glatt, uten noe hår. Den der er full av strittende, stive hår, eller bust, som vi kaller det. Det må vi nesten se nøye på. Nå har vi flyttet oss opp på neste hylle, og dette er den arten, får jeg si, som står sammen med trollnype i naturen. Den er kraftigere. Den har kraftigere torner. Den har litt større blomster, og så har den flere blomster sammen. Aldri bare en av en. Tornene blir når de modner, tørker, store og kraftige, og de henger seg fast på det. Det gjør de ikke på trollnype, der er de bare stikkende. En karakter en kan se etter, det er på blomsterbunnen, det som skal bli nyper, så er det masse stikkende bust, fin bust, torner nesten, som skiller denne fra trollnype. Og den har et litt grovere bladverk også, sånn at når man får dette på øyet, når man begynner å kjenne dem, så ser man dette veldig kjapt. Vokseform, størrelse på organene, og denne busten på nypene, eller blomsterbunnen, er de letteste tingene å se. Det som er, nå skal vi også senere se på den andre foreldrearten her, som er en helt annen type rose. Det som antagelig har skjedd er at denne andre arten, som heter mollis eller bustnype, den har krysset seg med trollnype, og så har den fått dette som avkom. Den ligner mest på trollnype, men den har faktisk mora i bustnype. Den er mollis mor. Og hvordan kan vi si det? Her er det forunderlig at i disse vanlige buskrosene våre så er ikke
kjønnscellene dannet på helt vanlig vis. De har en meiose som det heter, altså en kjønnsdeling, som gjør at pollenet får 7 kromosomer, mens eggene får i dette tilfellet 21 kromosomer. Det er ikke en 50-50-deling av kromosomene mellom han og hun i planten. Hos noen så er det, som har flere kromosomer, så blir det andre tall, men det er også 7 i pollenet, og så er det resten i egget, kan vi si. Denne har 35 kromosomer. Den har 28. Og da er det enkel aritmetikk å postulere at 14 i pollenet, for der er normal meiose hos trollnype, pluss 21, det blir 35. Og da har vi denne. Det har skjedd på Bømlo i Norge i nyere tid, kanskje. I hvert fall ikke over veldig lang tid, for disse her finnes da som enkeltplanter noen steder sammen med trollnype. Og den andre foreldrearten, målvis, som vi skal se på siden. Nå har vi tatt med noen kvister her oppnifra av morplanten, den andre arten. Det er ikke denne planten som har gitt opphav til det vi har sett på hittil, men denne arten er en av foreldrene. Den har, som jeg kan se, rosa blomster, og kronbladene er litt sammenfoldte, sånn at blomsten ser litt kantete ut. Den brettes ikke helt ut som mange av de andre rosene gjør. Bladene er mykt hårete på begge sider, nesten som fløyel. Og så har knoppene, blomsterbunnen, som skal bli nype, den har fin bust, hår, som av og til også kan ha kjertler. Dette er rosa mollis, bustnype. Som du kan se, så er også tornene ganske kraftige. De er litt buet, men ikke skikkelig krokbøyde. Denne her har da krysset med trollnype. Den har gitt 21 kromosomer i egget til 14 i pollene fra den andre arten. Tilsammen blir det 35, og det er da som denne hybriden som vi kaller Rosa Sabini. Den har ikke noe norsk navn dessverre. Vi kunne kalle den for Bømlarose kanskje, men vi må finne et godt navn for den. Så sånne ting skjer i norsk natur, og det har skjedd i dette tilfellet på Bømlo flere ganger. Disse hybridene, som vi kaller det, denne arten Sabini, den er da enkeltindivider som står og gror og blir store, men den setter ikke mye frø. Den er lite fertil, for den har antagelig da med seg egenskaper som gjør at den ikke klarer helt å få til dette med å lage frø. Men av og til så gjør den det, og da kan det hende at den har krysset seg tilbake med denne, og lagt på enda 7 kromosomer. Så har vi 42 i avkom, og det har vi funnet noen avkomplanter som har. Så det er altså evolusjon som pågår mellom disse rosene og lager nye arter i norsk flora. Det synes vi er spennende, og det vil vi gjerne fortsette å studere.